Hei og velkommen til podcast episode 14. I hovedtrekk har vi to utviklingspsykologiske teorier, logisk konstruktivisme og sosial konstruktivisme. Jeg skal ikke gå inn i detaljene på stadier, men la oss se hvordan de kan kommunisere og hvordan de oppfatter virkeligheten. Etter dette legger vi til mobbing. Mitt navn er Torfinn Johansen. Jeg er spesialpedagog med master i psykososiale vansker. Jeg har stort sett gått hele livet uten å få arbeid, selv om jeg er 50 neste år. Nå kan jeg forklare dere hvorfor. Jeg er logisk konstruktivistisk. Sosial konstruktivisme. Kunnskap formes gjennom språk, kultur og sosiale relasjoner. Betydning skapes i dialog med andre. Logisk konstruktivisme. Kunnskap utvikles gjennom individuell kognitiv bearbeiding, erfaring og gradvis utvikling av logiske strukturer. Det er dette jeg kaller for pyramider. Så hvilke egenskaper har sosialkonstruktive mennesker? Forståelse formes i fellesskap. Mening er noe som skapes i en dialog med andre. Språk og kontekst er avgjørende. Kommunikasjon er relasjonell, tilpasset situasjon og sosialt samspill. Tillit til kollektiv kunnskap, sosiale normer og kulturell konsensus gir trygghet. Ofte følelsesnære i kommunikasjon, bruker metaforer, anekdoter og referanser til relasjonelle erfaringer. Tendens til å søke konsensus, bli enige. Hva mener vi? Ikke bare hva er sant? Hvilke egenskaper har logisk konstruktive mennesker? Forståelse utvikles individuelt. Virkelighet og sannhet oppdages gjennom systematisk refleksjon og erfaring. Språk er et verktøy for presisjon. Kommunikasjon skal være klar, logisk og konsistent. Tillit til indre koherens og rasjonalitet. Normer må begrunnes logisk for å være gyldige. Ofte faktaorientert i kommunikasjon. Bruker definisjoner, struktur og begrepsklarhet. Tendens til å søke sannhet framfor konsensus. Hva er logisk holdbart? Ikke nødvendigvis hva er sosialt akseptert. Potensielle misforståelser i kommunikasjon. Sosialkonstruktive kan oppleve logisk konstruktive som kalde, rigide eller nedlatende. Logisk konstruktive kan oppleve sosialkonstruktive som uklare, inkonsistente eller emosjonelt drevne. Samtaler kan glippe fordi de snakker forbi hverandre, ikke bare med ulike meninger, men med ulike former for mening. Det er en sårbarhet for misforståelser. Sosialkonstruktive barn kan føle seg fremmedgjort i sterkt logiske læringsmiljøer. Logisk konstruktive barn kan føle seg frustrerte av vage eller følelsesbaserte undervisningsformer. Er dette bakgrunn for noe skolevegring? Sosialkonstruktivistiske barn har flokk. Logisk konstruktivistiske barn samler ikke flokk. Så da må vi stille spørsmålet om sosialkonstruktivistiske barn mobber logisk konstruktivistiske barn, siden de tenker og kommuniserer så forskjellig. Logisk konstruktive barn kan bli sårbare for mobbing i et sosialt dominerte
miljøer, særlig hvis de er markert annerledes i sin måte å tenke og uttrykke seg på. Janteloven er svært kjent i Norge. Den fungerer ofte som en usynlig reguleringsmekanisme. Du skal ikke tro at du er smartere enn oss. Ikke kom her med rare ord eller fakta. Vær som oss, ikke som deg. Særlig barn med høy logisk, matematisk intelligens og lav sosial fleksibilitet kan bli straffet sosialt for å være annerledes eller bedre på en måte som ikke oppfattes som verdsatt av fellesskapet. Sosial ekskludering som mobbemekanisme. Sosialkonstruktive barn som er dyktige på relasjoner, kan bevisst eller ubevisst bruke utestengelse, humor som våpen, ironi eller sarkasme, gruppekonsensus for å holde de logisk konstruktive på utsiden. Dette skjer ofte fordi det logiske barnet ikke spiller med i det sosiale spillet, og reaksjonen blir å marginalisere. Ulik forståelse av normalitet. Det sosialkonstruktive barnet måler normalitet i sosial kompetanse og samspill. Det logiske barnet måler normalitet i begrepsmessig klarhet og systematisk tenkning. Dermed oppstår en dobbelt misforståelse. Det sosiale barnet tror det logiske barnet mangler empati. Det logiske barnet tror det sosiale barnet mangler logikk. Denne spenningen kan føre til gjensidig avvisning, men makten ligger ofte hos de sosialt sterke, som i mange klasserom og fritidsmiljøer utgjør flertallet. Janteloven lever i beste velgående i barns sosiale miljøer. Den fungerer som et usynlig normsett, hvor avvik, spesielt intellektuelle eller språklige, blir sanksjonert. Logisk konstruktive barn som viser kunnskap, retter på feil eller stiller krav til logikk, bryter ofte med gruppens sosiale normer. De utfordrer fellesskapets uuttalte regler om likhet og tilpasning, og blir dermed ofte utsatt for mobbing, enten som ekskludering, latterliggjøring eller isolasjon. Mange logiske, konstruktive barn blir mobbet, klarer ikke å sette ord på opplevelsene. De oppfatter mobbing som irrasjonell, ulogisk og derfor uforståelig. Hvis de ikke blir sett av voksne, bærer de ofte på en taushet som forsterker isolasjonen. Uten synlige tegn eller emosjonell uttrykksform forblir deres sårbarhet usynlig. Mobbestrategier fungerer, derfor brukes de. Barn som utfører dem, oppnår ofte sosial makt, lojalitet og posisjon. Og hvis de ikke stoppes, blir dette en del av deres sosiale mestringsstrategi. Det er ren operant betinging. Atferden forsterkes av resultatet. Får man status av å fryse ut andre, så gjør man det igjen. Mange voksne vi kjenner i dag, som aldri ble konfrontert med sin mobbeatferd, bruker fortsatt de samme teknikkene. Sarkasme, falsk omsorg, ekskluderende humor, usynliggjøring og dobbeltkommunikasjon. Det er de samme prinsippene, bare pakket inn i voksenspråk. Når vi ikke griper inn tidlig, produserer vi en kultur hvor barn får oppdragelsen sin fra andre barn,
og de som lærer å bruke andres svakhet som verktøy, fortsetter gjerne med det i voksen alder. Vi ser dette igjen i Nav-køene, i psykiatrien, i statistikken over unge voksne som faller ut av skole og arbeidsliv. Foreldrene får skylda, men kanskje er det barns oppdragelse av barn som burde være tema. Logisk konstruktive mennesker kan diskrimineres, først på skolen, gjennom de sosialkonstruktive miljøene og læreplanene. Og når de kommer ut i arbeidslivet, vil de ikke ha logisk konstruktive mennesker. Så diskrimineres de i Nav-køen, havner de i psykiatrien er de mindreverdige, tar de livet sitt er de psykisk syke. Som pensjonist har de vært utestengt hele livet, og får dårlig pensjon som for eksempel minstepensjon. Dette er det Arbeiderpartiet og LO som har organisert i stadig sterkere grad. Jeg har tenkt over fenomenet ondsinnet sladder, som jeg har blitt utsatt for mange ganger. En sosial konstruktivistisk person forstår virkeligheten gjennom relasjoner, narrativ og sosial dynamikk. Sladder oppstår ofte som sosial strategi for å kontrollere, danne allianser, posisjonere seg i gruppen. Sladderen kan virke sann innen en sosial kontekst, fordi den bekreftes av andre reaksjoner, ikke av objektive bevis. Logisk konstruktivistisk person forstår virkeligheten gjennom begreper, logikk og intern konsistens. Blir ofte sjokkert over at usann informasjon spres, spesielt uten bevis. Man kan forsøke å motbevise sladderen med fakta, noe som ofte ikke fungerer i sosialt dominerte miljøer. Det kommer noen psykologiske følger for denne logisk konstruktive personen. Kognitiv dissonans. Dette gir ingen mening. Hvordan kan folk tro på noe som ikke stemmer? Isolasjon. Forsøk på rasjonell forsvar misforstås som arrogante eller emosjonelt tonedøve. Stressreaksjoner, det er ofte tunnelsyn, selvkritikk og tap av sosialt fotfeste. Selvinstruksjoner, de forstår meg ikke, jeg hører ikke til her, jeg er mislikt uten grunn, noe som over tid kan føre til resignasjon eller skole/arbeidsvegring. Hvordan kan konflikten utvikle seg videre? Sladderen får liv gjennom gruppebekreftelse, altså et ekkokammer. Den logisk konstruktive forsøker å forsvare seg med logikk. Dette tolkes som rigiditet, ufølsomhet eller manglende selvinnsikt. Sladderen sementeres som sosial sannhet, uavhengig av faktiske bevis. Den logisk konstruktive mister innflytelse og blir sosialt marginalisert, ofte i taushet. Når alt dette er sagt, bør noen gå gjennom barnevernet. Jeg er sikker på at logisk konstruktivister også forfølges der. Takk for meg.